snakker om en jente på 13 år som et uhell har forårsaket en annens død. Men hva som skjer nå, liksom? Nei, jeg vet ikke. Altså, jeg hadde jo ikke i min villeste fantasi forestilt meg at dette skulle skje. Hva da? At en elev skulle dø? Eller at du skulle forelske deg en FRP-er? Man må jo kunne se mennesker bak deres politiske holdninger, vel? Han er veldig bra for meg. Jeg sa det, jeg var bra nå. Det er ikke noe for det jeg vil at de skal få si for det. Jeg vil at de skal kjenne det. Jeg klarer ikke å få det ut av huet.